Ok, hva som skjer hvis jeg hopper ned her nå? Det ser djupt ut da. Det ser djupt ut. Du kan seriøst svøm! Nei! Du kan seriøst svøm i Fortnite! Hallo alle sammen, hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik L. Norvin, og det er superhyggelig å se deg her på min kanal. Endelig så er ventetiden over. Vi er ferdige med å stirre på dette svarte hullet som absolutt alle sammen har skjedd på de siste døgnene. Vi er tilbake med kapittel 2, sesong 1 av Fortnite. Og jeg har en stor, stor glede av å ønske alle sammen hjertelig velkommen til denne videoen her. For i dag skal vi ta og se på den nye battlepasset. Vi skal også ta og se på den nye mappen. Og jeg gleder meg seriøst som et bitte, bitte lite barn på julaften. Fy flate, jeg synes det blir bra. Før jeg oppbegynner gamet så har jeg et stort mål om å nå 1000 likes på videoen her. Så husk å legge en stor tommel opp. Jeg ser også at det er over 60% av dere som ikke abonnerer på kanalen, så husk å ta oss rør da, så får dere kose dere ekstremt masse med gameplay. Så jeg sparer virkelig ikke på kruttet. Her er vi da i Battle Pass seksjonen. Vi skal ta og get it now. Vi skal ta en Battle Pass bunnen, for vi skal ha så mange leveler som er overhodet klare. Jeg har lyst til å vise dere hele Battle Passet, og det her har jeg en stor, stor glede av å vise dere. Å fy flate, å fy flate. Woohoo! Journey vs. Hazard. Ok, hva ender det vil si? Turk vs. Riptide. Ja vel, ja vel, ja vel. Her får to nye skin, vi har en backpack, vi har egentlig det vanlige, vi har en loading screen, vi har nye emotes. Åh! Respect the peace, keep it real, homeboy. Nice, herlig ass. Nye skins, Riptide, ok, det er noe greier som skjer her i alle fall, som jeg ikke er helt sikker på. Angry Access, vi har spray, vi har loading screen, vi har også en ny glider. Oi, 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 den der så ganske heftig ut. Nei, kødde du eller? Du kan seriøst high-five hvis du synkroniserer emotene. Så hvis jeg ser at du står der da, står sånn som det her, som en tulling. Helt en annen person kommer og gjør den samme emoten, så tar du ikke high-five. Er ikke det sykt fett? Ikke at du står som en tulling med å ha høyene på vei, liksom du ser den skal nå. Nei, ikke da, beklager. Sorry, det var ikke meningen. Men i alle fall, ny backpack, vi har en ny glider, vi fikk en god del V-bucks. Her har vi et nytt skin. Enda flere emotes. Ja, aha. Go. Yeah. Ah. Nice. Dig. Banner accounts. Zero point. Style. Jeg gleder meg ekstremt, ekstremt, ekstremt masse til å se på Tire 100. Og fy flate, det skinset har jo blitt helt sjukt annerledes også. Ai, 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 medic. Camo, loading screens, enda mer. Det er vel ikke sånn, akkurat sånn, sånn skikkelig spennende som jeg ser her med første utkast, egentlig. Med første utkast. Oi, det var egentlig ganske fett da. Det var, ok, den her var faktisk ganske fett. Inne meg litt sånn off-white egentlig, sammen med den her også. Nice. Og nå, folkens, nå runder jeg av svingen til å komme til Tire 100 her. Nå runder vi av. Det er sekunder før jeg ser på hva som er i Tire 100. Tør jeg, folkens? Tør jeg å se på hva som er i nivå 100? Tør jeg det? Tør jeg det? Jeg tør ikke, vet du. Her har vi den. Her har vi den. Fusion. Legendary Fusion. Ok. Her snakker vi. Nei! Nei! Det her er så bra! Det her er så kynisk! Kødde du med trynet mitt, eller? Det her er så kynisk! Se på det skuttet her! Se på det skuttet her! Gull og hvitt og svart. Det er mine tre favorittfarger. Jeg må bare se på det. Jeg må bare nyte det her. Bare nyte de få sekundene her. Ah, det er deilig, ass. Det er seriøst digg. Fett, ass. Og det her er den nye battlepasset. Men da er jeg faktisk så syk gira på å teste ut den nye mappen. Jeg har, når du startet den nye sesongen her nå, så hoppet du og ble lunchet ned i mappen. Det gjorde du. Det følte meg liksom med musikken og hele pakka, og det var faktisk helt sykt rått. Men nå skal jeg for offisielt første gang spille den nye mappen. Kapittel 2, sesong 1 av Fortnite. Dette, folkens, kommer til å bli revolusjonærende. Jeg bare sier det, dere. Å fy flate, jeg får bare helt sinnssykt déjà vu egentlig fra første mappet. Når alt sammen så flott ut, når det liksom ikke var noe svære byer eller noe sånt i det hele tatt, så var alt bare så ekstremt flott. Åh, for real! Sjekker jeg, folkens, sjekker jeg da! Dette er jo sykt da! Ok, vi tar det safe, vi tar det safe, vi tar det safe. Hvor ønsker vi å dra han? Jeg ønsker egentlig ikke å dra i byen. Ok, let's go. Vi stikker bort dit. Kanskje dit er egentlig lykken å dra til. Vi får se. Eller kanskje vi kan ta på toppen her, vi kan ta på toppen her, vi kan ta på toppen her. Glem det, ha vekk, ha vekk. Der da, det var akkurat det jeg trodde. Best for deg, he? Best for deg. Ok, så mappet er faktisk ganske svært, er det? Og det er ganske kult å se. Trap fikk vi her. Ok, den er der. I know where it is. Nei! De har ikke... Nei, har de... Kødde, du har ikke fikset det her!
Du har lyst på å ha stjelsen under bakdene? Nei, jeg har ikke lyst på det. Har dere ikke fiksa det? Kom igjen da! Tactical. De har skiftet teksturen sin, de har det. De har virkelig det. Alright. Survival medal. Hey! Nå har jeg gjort noe bra i livet her. Jeg har overlevd. Og det er vel ikke ofte jeg gjør. Men grafikken her må jeg egentlig bare si med en gang var egentlig mye verre enn det var på... Det var på det forrige mappet. Jeg føler at grafikken, selv om nå har jeg ganske dårlig grafikk da egentlig, for å increase, eller for å få høyere frames, for å få høyere FPS, jeg er faktisk helt sjukt skeptisk på hva som skjer oppe i vannet. Og det skal jeg bare prøve også. Det skal jeg prøve med en gang. Her er en person, baner litt her. Det har vært et veldig, veldig, veldig langt skudd hvis jeg truffer. Ok, hva skjer hvis jeg hopper ned her nå? Det ser djupt ut da. Det ser djupt ut. Du kan seriøst svøm! Nei! Du kan seriøst svøm i Fortnite! Det der er ikke sant. Du kan hoppe som en delfin i Fortnite. Hvorfor i alle dager kan jeg hoppe som en delfin i Fortnite? Ja, hvorfor kan jeg svømme under vann? Kjøre vekk, snakkes, ha det bra. Jeg gidder ikke greier deres. Hei da. Jeg kjører seriøst båt i Fortnite. Dette er med raketta. Snakkes av brute. Jeg vet ikke om dette er morsomt engang, eller? Wow. Ok. Det var greit. 10 av 10, bra parkering. Kjempebra. Come on, give me the golden scar, boy. Give me the gold. Fishing rod? Klager jeg? Nei. Ok, så da oppfordrer de til camping, eller? Når de liksom har med seg fiskerod. Oh shit, der er du, ass. Der er du. Gutta! Nei! Ikke kom hit, ikke gidder å komme hit. Ikke gidder å komme hit, så kommer du hit, da! Ja da, hva har du hatt rocket launcher? Hvorfor har du hatt rocket launcher, kompis? Han har redd meg jo. Ok, at jeg virkelig overleder det der. At jeg virkelig overleder det der. Den er grei, den er grei, den er grei. Har jeg Fortnite-formen din, folkens? Spørsmålet er det. Har du Fortnite-formen? Fortnite-formen, kan jeg mildt sagt si, virkelig, virkelig ikke etter sted, folkens. Beklager for å se. I'm going on a fishing trip, folkens. Going on a fishing tour. Whee! Nei, vi kaster noe... Ok, skal vi se, kaste bort det der. Åh, det var fisk da, det var fisk. Gi meg fisken. Eller gi meg en gullskar, vær still. Gi meg en gullskar, gi meg en gullskar, gi meg en gullskar. Hva skal jeg med en fisk da? Gi meg en gullskar du, kompis. Gi meg en gullskar du nå. Hva skal jeg med en bitteliten fisk? Jeg vil ikke ha dem her! Kom igjen nok, gi meg gullskjorten, gi meg gullskjorten, gi meg gullskjorten! Rusty can! Er du morsom eller? Det kan vi ikke være langt unna til før vi får noen items her nå, ass. Det kan ikke være langt unna. Give me it, give me it, give me it! Nei, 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 der, ikke over linja, orker ikke, nei. Ja da, så gjør! Wow, virkelig for en ekstremt bra utsikt hvor du er der, ass. Nei, jeg skal virkelig ha en kreds for det her, ass. Du har en virkelig bra utsikt her. Skjønner du da? Her snakker vi bra utsikt, ass. Her skjer du egentlig, ass. Men det er så kontrast! Hele kartet er så kontrast, skjønner jeg. Jeg merker da, det er virkelig skikkelig kontrast. Enda en. Fikk vi enda en survival medal. 10 spillere igjen. 10 spillere igjen. Såpass, ja. Dette er
første matchen min i forhånd, folkens. Det her er... Her har ikke jeg nærk min. Jeg har ikke begynt engang. Oh shit! Wow! Nå er jeg fight der. Nå er jeg skikkelig fight der også. Solen kommer, er på toppen. Nei! Og så fight jeg plasser ut stairsen. Nei, så får ikke jeg plass ut floren i tide. Æsj, ass! Men nydeplass, oh Jesus! Hvor blir det første match of the day? Det har de virkelig rett i, på 9. plass. Og så dreper seg selv på fjørene! Og så dreper seg selv! Fighta her, person som drept seg selv! Nei, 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 nei! Hvorfor i hele dagen drept seg selv? Han må freaka helt ut av denne fjørene der. Ah, fy flate, det skal virkelig til vel å merke sies, ass. Men denne greien, folkens, jeg presenterer dere sesong 1 av kapittel 2 av Fortnite. Jeg er faktisk positivt overrasket over den sesongen her, og det nye kapittelet. Forventningene var oppi der, de nådde akkurat nesten. Det var liksom ett trappetrinn til, egentlig. Hele grafikken var egentlig, hele grafikken er forbedret, men det er... veldig, veldig mer kontrast enn det forrige gang, som gjør det at du må ha en enda mer kraftigere PC for å kun spille spillet her. Men spiller på PlayStation eller Xbox, så har du jo null ting å si. Eller mobil eller Nintendo. Men hvis du har PC, så trenger du en ganske beefy computer, og det har ikke jeg. Computer. I alle fall, jeg avslutter sånn som jeg alltid avslutter mine Fortnite-videoer. Hvis du har lyst til å sende meg til et e-sport-team, det er bare kødd selvfølgelig, så får du ta og se meg en mail. Altså, hvorfor sier jeg dere der? Det er jo så bullshit, vet du. Husk å legge ned en stor tommel opp, husk å legge ned en kommentar i kommentarfeltet, og husk å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før, og snakkes vi. Ha det godt, da.